Ja, vi har dessverre en feil på vår kommentatorlinje til Goodison Park, men bare så det klart, det Liverpool i røde drakter, og altså Everton i blå overdeler og hvite bukser. Og det Everton som i kamp mot venstre her i begynnelsen av første omgang. Vi håper at vår kommentator Rolf Hovden ganske snart skal være igjennom med sin klare røst. Lokaloppgjøret her i Liverpool fire minutter gammel. Vi hadde tydeligvis en del tekniske komplikasjoner her i starten, men nå vi i gang på kampen mellom Everton og Liverpool. Jeg tar lagoppstillingene og begynner med Evertons lag. Everton med Neville Southall i mål som nummer 1, Brian Burrows nummer 2, John Bailey nummer 3, Glenn Keely nummer 4, og nummer 5 lagkapteinen Billy Wright. Nummer 6, Steve McMahon. 7, Adrian Heath. 8, David Johnson. 9, Graham Sharp. 10, Andy King. 11, Kevin Sheedy. Og mot disse spiller da Liverpools kanskje mer velkjente fotballnavn hjemme. Bruce Grobbelaar som står i mål med nummer 1. Nummer 2 Phil Neal, 3 Alan Kennedy, 4 Phil Thompson, 5 Craig Johnson, som spiller i stedet for Ronny Whelan i dag for øvrig. Liverpool spiller nummer 6 Alan Hansen, nummer 7 Kenny Dalglish, 8 Sammy Lee, 9 Ian Rush, 10 Mark Lawrenson og 11 Graham Souness. Det 53 000 tilskuere. Og en førsteklasse stemning på Goodison Park, den fine hjemmebanen til Everton. Phil Neal. Disse lagene møter hverandre for 127. gang. Har vunnet 44 seire hver opp gjennom årene. McMahon for Everton. Burrows sekken her. Souness, lagkaptein. Everton-spillerne mente det var hent, men dommeren markerte at han slo den med kne. Frispark i Evertons favør. I fjor vant Liverpool 3-1 i begge ligakampene mot naboen. Ellers det sjelden det målrike kamper. Billy Wright,
som god når han går fram på slike situasjoner. Ut fra Bruce Grobbelaar, som inne i sin andre sesong i Liverpools mål. Graham Sharp, nyeren, hurtig spiller, corner. Det hjørnesparket går Kevin Sheedy ut for å ta. Kevin Sheedy, som aldri ble noen suksess i Liverpool, og derfor ble overført til naboen Everton. Farlig skru i den ballen, men Grobbelaar kontrollerer. Dean Rush, Kenny Dalglish, Kent. Dalglish en av Liverpools helt sentrale spillere. Sitter her med en masse forvirrede BBC-teknikere, nærmest på mitt fang. De vet ikke, sier de, om det noen kommentar i Norge. Men jeg fortsetter i hvert fall å kommentere kampen. Bare denne inside-informasjonen til dere i Oslo. Her Alan Kennedy. Bekken på venstre siden hos Liverpool. Ja vel, da det Stavstål som spiller ut. Steve McMahon. Ian Rush, denne høye nieren til Liverpool, han husker vi også fra landskampen i Wales, da han skåret kampens eneste mål på vår landslagskeeper Per Egil Nygaard. Og da stod også Stavsol her i målet til valiserne. Adrian Heath, interessant sjuer hos Everton. Bailey. Bill Neal. Her Sammy Lee. Det unødvendig av Dalglish. Glenn Keely debuterer i dag for Everton, på utlån fra Blackburn. Bill Wright. Sunnes til Sammy Lee. Liverpool leder altså den engelske ligaen med sine 22 poeng. Everton med sine 17, helt nede på 11. plass i øyeblikket. Men Everton har ikke tapt på hjemmebane i hele denne sesongen. Allan Hansen. Ian Rush. Den farlig. Og det mål. Ian Rush
på Erlend Hansens passning. Det Erlend Hansen spesial når han går fram på den måten fra sin midtstopperplass og leverer til Ian Rush. Etter 13 minutter tar Liverpool ledelsen 1-0 på bortebane. Meget fin forspill. Meget fin forspill av Erlend Hansen, som fant Ian Rush. Det var Bailey framover til Neil Sunnes. Så det Phil Neil til Sammy Lee. Dalglish. Ikke offside, den holdt godt. Skal du gjøre det igjen? Millimeter fra. Sterke avslutninger fra Ian Rush. Sharp var det. Men innkastet kommer fra John Bailey. Det en god offensiv bekk. Kanskje har sin svakhet defensiv. Her Heath. Grobbelar gjør god jobb i Liverpools mål. Sterk også i feltarbeidet. Erlend Hansen. Dalglish. Hvem har på lang? Sleivete avleveringer foreløpig i kampen. Fra Dalglish. Bailey. Debutanten Keely. Keely skal skape stabilitet i forsvaret, som Evertons manager Howard Kendall sier. Fin ettermiddag for fotball i metropolen Liverpool. God bane. McMahon. Adrian Heath. Burrows. Hva gjør Dalglish med den? Markeres tett Kenny Dalglish. Kommer fin bil. Sunnes. Dalglish. Det var en kjempereaksjonsretning fra Sovsol. Både dyktig og heldig der. Den velkjente Liverpool-maskinen fungerer bra nå. Kommet godt i gang. Sammy Lee. Dalglish. Ny svak avlevering fra Kenny Dalglish. Alan Kennedy her. Lawrence er med. Det også Phil Neal. Phil Thompson. Slurvete avlevering. Var Rush heldig. Og det blir farlig når disse spiller sammen på den måten. Ny stor Dalglish-sjanse.
her har virkelig Liverpool gått hardt ut. Rørsler har skåret bare 4 mål I ligan. Det femte kom altså etter 13 minutter her. Han har 8 totalt og regnet med Europacupper og det hele som Liverpool med på. Erlend Hansen. Og Phil Thompson. Alan Kennedy. Thompson var der han skulle være, Lawrenson, Dalglish. Billy Wright, Everton-kapteinen, kom mellom. Shidi mister Liverpool på ny. Shidi. Grobbelar I aksjon. John Bailey. Det har gått forsøk fra en vanskelig posisjon fra Sharp, denne nieren. Kennedy på venstre siden. Craig Johnson. Rush. Mahoon. Kennedys ball. Så Johnson. Erlend Hansen spiller nå som sweeper I Liverpool-forsvaret. Et system han tidligere ikke har benyttet seg nevneverdig av I denne suksessrike klubben. Skjøt like godt. Kennedy igjen. Spiller godt fra mann til mann nå, Liverpool. Neil. Sammy Lee. Adrian Heath her har spilt nesten 100 kamper for Stolk. Og man venter seg I Everton mye av denne temperamentsfulle, kortvokste spilleren. Det var Phil Nille ute I det store ingenmannsland. Bare 20 år gammel denne målvakten til Everton. Som bare har en landskamp på Wales I tillegg til den han spilte mot Norge I september. Hansen. Johnson. Rush fikk ikke noe sving på den. På mellom der kom Brian Borough.
Phil Thompson til Grobbelaar. Et lite frispark der, som ikke Kenny Dalglish var enig i. Andy King med ballen. Kaptein Wright. Finn Nils innkast. Ikke bra, Finn Nils. Midtveis i første omgang. 1-0 til Liverpool etter Ian Rush-skåringen som kom i det 13. minutt. Nummer 11, Shidi. Ex-Liverpool. Og hvem tar corneren? Det gjør Steve McMahon. Skotsk landslagsspiller Kennedy og Dalglish, der var det åpent og det 2-0. Kenny Dalglish, linjemannen var i god posisjon, de mente det var offside. Det hjelper ikke for John Bailey å protestere. Så mye offside til Bailey. Linjemannen var tydeligvis i tvil. Det så man på reaksjonen hans. Og han godkjente altså ikke skåringen. Løp først mot midten, valgte å konferere med sin linjemann. Omgjorde beslutningen. Overraskende. Linjemann var i tvil, man så det på reaksjonen hans. Enkelte mente også at ballen slo borte i hånden til Dalglish. Men Everton-spillerne markerte for offside. Men hovedpoenget, det 1-0 til Liverpool stadig. Max Mahun mot Heath. Her ute er da Kevin Shidi for å ta hjørnesparket. Fin skru i disse ballene hans. Du merker også at dagens debutant hos Everton, Glenn Keely, er helt fremme på alle hjørnesparkene. Høyreist forsvarsspiller like foran mål her. Liverpool-kaptein Sønnes. Sammy Lee er med. Phil Thompson er der.
Johnson. Frisparket var vel klart nok. Kommer Phil Neal. Kennedy. Har virkelig snert I det skuddet til å være fra så langt hold. Nærmere oss halvtimen, Alan Kennedy med ballen. Phil Thompson og Phil Neal. Lee. Everton har ikke slått Liverpool siden 1978 og har fått et vanskelig utgangspunkt også I dag. Alan Hansen. Dantleskjær var virkelig rasende på dommeren etter den annulleringen av hans andre. En litt pussig situasjon I fotball. Her Phil Neal. Nytt innkast. Denne bekken som har spilt samtlige ligakamper siden 1974. Snart 8 år. Nesten utrolig. Steve McMahon her. Hansen til Kennedy. Liverpool spiller omstendig og litt mer forsiktig nå enn de gjorde I denne voldsomme åpningsminuttene. Thompson. Kennedy. Andy King. Offside. Så visst var det offside. Og David Johnson, den gamle Liverpool-spiller, selv om han begynte sin karriere I Everton, hvor han nå ser ut til å bli så lenge han spiller fotball. Han blir 30 år etter hvert. David Johnson. Hansen finner Phil Neal. Dalglish og Lee. En smart liten stuss fra nummer 5, Craig Johnson.
kunne misforstå Johnson. Så det Johnson. Dalglish blir holdt igjen. Og hva sier dommeren til en sånn forseelse? Det var debutanten Glenn Keely det. Som da ifølge de nye reglene skal ut. Slik reglene er innført i år. Hindrer man en spiller på veien mot mål, skal han utvises. Det er utvisning nummer 91 i engelsk ligafotball denne sesongen. Og dommeren opptrer helt korrekt. Fantastisk historie at debutanten Keely fikk være med en drøy halvtime før han ble sendt ut. Det kan bli en tøff time for Everton. Virkelig sjanser her nå. Og da var du heldig, Sammy Lee. Du, verden her ser det mye på en gang. Dramatikk, målsjanser, scoring hittil. Slik vil vi ha det i et lokaloppgjør mellom Everton og Liverpool. Jeg skal kikke litt nærmere på formasjonene i Everton-forsvaret, hvordan de takler dette å spille en knapp time med 10 spillere. De har trukket tilbake sekseren Steve McMahon, som spiller ved siden av lagkaptein Billy Wright. Dalglish. Johnson. Bailey ga hjørnesparket. Denne femmeren er Johnson, som kom fra Middlesbrough og er misfornøyd med Liverpool. Sier at han vil bort derfra hvis ikke han klarer å spille seg til fast plass på laget. Er det Phil Neal? Dalglish kom i en vanskelig posisjon. Kevin Sidi. Johnson. Burroughs. Adrian Heath og McMahon. Fint spill, men det ble for mye. Agropelar utmanøvrert. Der var han lettere forvirret. Liverpool-keeperen. Sammy Lee kommer. Offside og innrush. ...37 minutter er spilt. Alan Kennedy i bildet. Everton ligger under 1-0 og har 10 spillere på banen etter utvisning. Korrekt utvisning etter de engelske nye regler. Kennedy mot Sharp. Johnson. Dette er Burroughs og Billy Wright. Shidi.
kom inn på Liverpools lag I fjorårssesongen og skåret et par mål, men var ingen suksess. 53 000 plasser her på Goodison Park, samtlig utsolgt på forhånd. Det blir Stærers. Hva gjør du nå, Bailey? Finner Johnson. Schiddy. Og Bordeaux. Klar offside. Douglas dirigerer. Adrian Heath. Mark Lawrenson. Den irske landslagsspilleren her. Douglas. Evertons manager ikke fornøyd med formasjonene bak I forsvaret. Men det også vanskelig å klare seg da, med bare 10 spillere mot et lag som Liverpool. Sunnet. Lee. Lee igjen. Den var for enkel. Erlend Hansen, kaptein Sunnes. Ingen vanskelig ball vel, Sunnes, for Neville Solsol I Everton-målet. Erlend Kennedy. Kevin Schiddy, flink til å gå med ballen, men lyktes ikke hver gang. Kevin Schiddy. Slurvete avleveringer det en del av fra Kenny Dalglish, som jeg allerede har påpekt. Sammy Lee. Dalglish startet ikke. Trodde han var I offside-posisjon. Billy Wright, som flink til å gå framover på banen, men som nå har en stor oppgave bak I midtforsvaret, der han mangler en medspiller. Bare et par tre minutter igjen av denne første omgangen. Ian Rush var ikke offside, han var på riktig side. Og da dukker Dalglish opp foran mål der. Først Johnston.
Rush for ny sjanse. Nå han vinket av for alt for høyt spark der, tett opp til motstanderen. Linjemannen her som kom I skuddet da han medvirket til annullering av den ballen som Dalglish la I nettet. Men Ian Rush-skåringen etter 13 minutter fortsatt omgangen eneste. Billy Wright der står skidig. Slo bort I hånden, men det vinket dommeren videre. Dalglish og Rush. Offside var det også. Lange utspill fra Everton-keeperen. David Johnson. Heath. Andy King. God på langskudd. Et eksempel på det. Var jo borte fra Everton en tid, denne karen. Blant annet I Queen's Park og I West Bromwich. Men nå spiller han her, han hører hjemme. På flotte Goodison Park. Dalglish. Skal Liverpool gå til pause med toner? Ikke mye om å gjøre. En rekke farlige situasjoner har det vært. Mark Lawrensen også god på avslutningene. Selv om han bare har fire ligamål denne sesongen. Sunnes. Der Kennedy. Smart gjennomløping. Everton hardt presset nå. Thompsons innlegg. Kan ikke være nevneverdig å legge til for her, vel, kjære dommer? Så her omgangen slutt, tenker jeg, når Stoll får spilt ut. Der de første 45 minutter hun har gjort. Ian Rush skåret for Liverpool etter 13 minutter. De fikk en annullert, omdiskutert skåring. I hvert fall en ball I mål, signert Kenny Dalglish. Men det altså 1-0, og det blir en tøff annenomgang for Everton med bare 10 spillere på banen etter at dagens debutant Glenn Keely ble utvist for å ha holdt igjen Kenny Dalglish. Men her ser vi det. Slik situasjonen, og dere skal vel ha andre ting, tenker jeg, I pausen. Så jeg melder meg når det blir fotball igjen, for vi håper at også teknikken med oss, og gir jeg ordet til studio I Oslo. Ja, vi med, og vi har fått inn disse resultater så langt. Kamp nummer 1, altså Birmingham-West Bromwich, 0-1. I kamp nummer 2, kamp nummer 3, har vi ikke fått melding om skåringer, men vi har heller ikke fått bekreftet at 0-0 pauseresultat. Kamp nummer 4, som vi har sett, Everton-Liverpool, 0-1. Vi kan der fortelle at 40% av tipperne har her tippet borteseier, så det ser jo ut til å være favoritt, Liverpool som favoritt I denne kampen. I kamp nummer 5 og 6 har vi heller ikke hørt noe om skåringer, men heller ikke der det bekreftet pauseresultat. Kamp nummer 7, Nottingham-Ipswich, 0-1. Kamp nummer 8, Stoke-West Ham, 3-0. Og I kamp nummer 9, Tottenham-Watford, heller ikke noe
hørt tilskåringer derifra. Kamp nummer 10, Cambridge-Leicester 3-1. Men den kampen, der har faktisk bare 28% av tipperne tippet en H, mens hele 48% har tippet en B, slik at der ligger det vel an til en aldri så liten smell for en del tippere. Kamp nummer 11 og 12 er heller ikke rapportert om skåringer så langt. Vi skal komme tilbake mot slutten av pausen med tippekupongen. Nå skal vi over til V6, der vi altså har før i sendingen meldt om disse resultater. Almsbrun i første løp, nummer 11. I andre løp, nummer 8, Fam Olympic, strøke nummer 5. I tredje løp, nummer 7, Gamindi. Og det er altså tre nesten toppfavoritter som har gått inn her. Nå skal vi imidlertid over til det fjerde V6-løpet, og kommentator på Bjerke, det er som vanlig Halvard Flatland. Det er fjerde avdeling av V6 som er klare til start. Det er et flerklasseløp over 2100 meter. Det er 20 meter tillegg ved vunnet 60 000, 40 meter ved vunnet 100 000 og 60 meter tillegg ved 200 000. Det er varmlåshester det dreier seg om, og de to strekkhestene fra nummer 1 Frans Senator og nummer 2 Hannes Boy er naturligvis de raskeste ut fra start. Vi noterer galopp på nummer 3 Moonshine Lady, og lenger bak i feltet er det nummer 8 Arin Lodd, som er nummer favoritt i løpet, som kommer dårligst ut av tilleggshestene. Vi må nok vente et ganske spredt felt den første runden, og så spørs det da hvor høyt tempo disse T-testene kan holde, og så får vi se hvor sterke tilleggshestene er til å ta inn det tapte. Nummer 1, Frauen Senator, sørger nok for å holde et brukbart tempo på bortre langside. Det er nummer 2, Hannes Boy, som følger i rygg. Nummer 5, Rosvita på tredje. Nummer 6, Manette på fjerdeplass. Og så er det nummer 4, Rose Speedster, som er på femteplass. Av tilleggshestene fra lengste tillegg er det nummer 7 King Khan med Ulf Thoresen, som vi ser nesten til høyre i bildekant. Han har fulgt av nummer 11 Washington og Tore H. Larsen. King Khan, det er for øvrig en interessant hest. Den blir trent av Arnfinn Lund, en velkjent galopptrener. Det er en utpreget steier og har tidligere vunnet DNTs eliteløp. Og da var kusken, ja, nettopp Ulf Thoresen. 1300 meter igjen av løpet. Det blir døyt spor på King Khan i det han må ut i et tredje spor der. Manette med Asbjørn Mela, som har nummer 6, ble lagt ut et spor, og dermed måtte Ulf ut i tredje spor. Fortsatt nummer 1, Frauen Senator, lett førende i tett. Nummer 2, Hannes Boy, pent plassert i rygg. Nummer 5, Rose Vita på tredjeplass, med hest nummer 6, Manette utvendig for seg. Og nummer 7, King Khan, han blir faktisk hengende i tredje spor han i det de går inn i nest siste sving, og så spørs det da hvor lenge kreftene holder. En annen interessant hest er nummer 9, Clean Robber. Han er i øyeblikket, ja, helt til høyre i billekanten. Han fikk en hard skade i vår og har vært lenge borte fra løpene, men er nå tilbake igjen for fullt. Han er for øvrig Norges raskeste hest i det han har travet 1.13.4 på Värmåbanen i Finland. Lenge bak i feltet begynner nå nummer 8 Arin Lodd å røre på seg. Han er ute i fjerde spor i det hestene nærmer seg siste sving. Men jeg synes faktisk det er langt frem til T-testene foreløpig. Derfor er han Senator og Sverre Dahl fører med hest nummer 6 Manette og Asbjørn Mela i rygg. Nummer 5 Rosvita med Vidar Svabe vil også være med. Og det blir et meget drøyt spor på nummer 8 Arin Lodd i det han tar seg frem utvendig til nummer 5 Rosvita. Og så får vi se da hvor sterk Frauen Senator nummer 1 er med Sverre Dahl i sulken. Foreløpig har Frauen Senator kontroll over hendelsene. Frauen Senator som står til 15 i odds. Og Sverre Dahl ser faktisk ut til å kunne holde unna. Nummer 8 Arin Lodd prøver rett for tvil et angrep, men det ser ut som det kan bli langt frem. Det blir meget jevnt imot mål. Og på de siste metrene så blir Arin Lodd for sterk og med en hals og vinner nummer 8. Men fjerde avdeling i V6 vunnet av nummer 8 Arin Lodd etter en meget sugende sluttspurt. Ja, med en litt vanskelig slutt her altså, så fikk vi vel med at hest nummer 8, Arin Lodd, vant fjerde avdeling. Og vi skal ikke nøle lenge, vi skal over til femte løp i V6-en, og det skulle være klart om et lite øyeblikk. Nordisk eliteløp for kalvblodshester danner rammen om det femte V6-løpet, og la oss med en gang slå fast hest nummer 1, Vintilla, stiller ikke til start. Hun er strøket av banens veterinær. Heller ikke hest nummer 3, Rukkelisbeten, slik at både nummer 1 og 3 er strøket i dette løpet. I tet ligger nummer 4, Korbest, og Hans-Petter Tolvsen og koser seg, utvendig nummer 5, Polbest. Det er jo tendenstrekning for V6-spillerne i disse løp, og vi kan røpe at hest nummer 5, Polbest, går inn som første reserve, nummer 4, Korbest, som andre reserve, og nummer 7, Kila, som tre reserve.
750 meter igjen av løpet. Ingen våger å angripe i Korbest, som er en frontrunner og som liker seg i denne posisjonen. Nummer 4 Korbest har 10 seire på 23 starter i år, og han har også satt norsk rekord på Jarlsberg i sommer med 1.24,5. 500 meter igjen av løpet i dette øyeblikk, og det er fullstendig ro over feltet. Første 1000 gikk etter overkant av 1.30, og dette skulle passe Korbest alldeles utmerket. Inn i siste sving med Korbest i føringen, så var det liten galopp på nummer 6 Kingian, uten at den tapte så mye på det. Nummer 4 Korbest har lett føringen gjennom siste sving, der nummer 5 Pålbest ligger utvendig, og nummer 12 Toddy er oppe på treplass. Og så får vi se da hvem som har mest krefter av nummer 5 Pålbest og nummer 4 Korbest. Korbest og Hans-Petter Tholsen prøver å rykke til seg en luke, men nummer 5 Pålbest og Ulf Thoresen svarer meget godt opp, og det kan bli meget til. Og så galopperer nummer 4 Korbest. Det er galopp på Korbest. Og nummer 5 Pålbest har kontroll. Bakfra kommer nummer 7 Kilafort, men hun kan vel ikke innhente Pålbest. Neida, det kan hun ikke. Det blir nummer 5 Pålbest som vinner det femte løpet. Han vinner nordisk eliteløp for Kalbosester 40 000. Riktig kryss på V6-kupongen i femte avdeling. Nummer 5 Pålbest. Ja, og dermed en ny favoritt inn altså, ettersom Vindtilla var strøket. Det var også nummer 3, Rukkeli Spretten, som Flatland sa. Og da har vi bare et løp igjen, det er sjette. Det har sin klare favoritt i nummer 3, Fine Høykrok. Vi skal se hvordan det går etter 5 nok så favorittpreget løp. Og vi setter over til Bjerke igjen, og Halvard Flatland med siste løp i V6. Vi er klare for den sjette og siste avdelingen av V6-spillet. Det er grunndivisjonen for varmblodshester. Det er hester som har vunnet mellom 30 og 60 000. Distansen er 2100 meter og stor favoritt. Spilt til under 2 i odds, hest nummer 3, Fine Høykrog. Fine har imidlertid vist litt svakhetstegn på den harde banen her og har galoppert under oppvarmingen, men ser nå ut til å gå fint fra start. Aller raskest går imidlertid nummer 7 Prinskvik, som toger rett til tet, fulgt av nummer 6 Pasquinel. Fine Høykrog er godt med, og det er også nummer 12 Dancer, som er oppe på tredjeplass inn i første sving. Men inn i svingen, lett i tet, nummer 7 Prinskvik og Thor Borg får nummer 6 Pasquinel utenfor seg. Og i rygg på lederen nummer 1 Serxes. Og utvendig for denne igjen, nummer 2, Topp Dexter. Fine Høykrog er fint oppe på en femteplass med Dancer på sjette. Det er hest nummer 12. Så har Pasquinel virkelig fått opp farten på bortre langside. Det er hest nummer 6 som går til tet, en sterk treåring, en skjenshest. Pasquinel etter vel 600 meter lett i tet med nummer 7, Prins Kvikk på andreplass. Det er jo det å si til V6-rekken hittil at det har vært stort sett bare favoritter som har vunnet, og hvis nummer 3 Fine Høykrog skulle gå bort og vinne her, så blir det vel smått med kroner, og noen ny bil behøver ikke dere som har 5 rette så langt, og nummer 3 i siste avdeling akkurat å kjøpe. Men foreløpig, ut på oppløpet for siste gang, vel 10-15 meter tilbake til feltet nå for nummer 6 Pasquinel og Thor Tholsen, som har satt opp et ganske bra tempo her nå. Nummer 7, Prinskvik, følger fortsatt på andre plass, har utvendig for seg. Nummer 2, Topp Dexter, og Fine Høykrog, fint plassert i andre par utvendig. Og så får vi se da, Dancer, nummer 12, vil nok også være med. Han vant på Bjerke sist lørdag, og er en meget bra hest. Vi har ellers notert galopp på nummer 5, Frans Virok, og nummer 9, Ebena, som dermed er ute av kampen denne gangen. 850 meter igjen av løpet. Nummer 6 Pasquinel fører fortsatt lett i tet, men det spørs vel hvor lenge kreftene holder på denne hesten. Han har jo hatt en tendens til å ha litt strikkmotor tidligere. Nummer 3 Fine Høykrog synes tydelig at tempoet blir for smått og glir opp i tredje spor på bortre langsiden og vel 600 meter fra mål. Nummer 2 Topp Dexter prøver å svare opp, og fint i rygg på Fine Høykrog får også nummer 12 Dancer, som tydeligvis vil være med og kjempe om seieren i dette løpet. Mot siste sving med nummer 3 Fine Høykrog i tet, nummer 12 Dancer følger fint på annen plass og hardt angripende i tredje spor, nummer 8 Arnie Will Do. Og så får vi se da, Fine Høykrog, hvor god du er på den harde banen her. Det ser fortsatt ut som Gunnar Eggen, vår championkusk, som leder kuskestatistikken i år med 143 seire, har det hele under kontroll. Men Ben Orre har mye å kjøre med Dancer, det vet vi fra sist lørdag. 200 meter igjen av løpet, nummer 3 Fine Høykrog fører fortsatt an. Nummer 12 Dancer prøver et angrep inn mot mål, men det ser ikke ut til at han helt kan svare opp nummer 3 Fine Høykrog. Begge kuskene jobber febrilsk inn mot mål. I øyeblikket er det nummer 3 Fine Høykrog som er den fremste, og det ble gjemt over mål, men nummer 3 Fine Høykrog holdt unna med nødro.
opp nummer 2 ved nummer 12 Dancer, med en riktig markering i det sjette og siste V6-løpet, nummer 3 Fine Høykrog. Da har vi denne V6-rekka. Første løp nummer 11, andre løp nummer 8, tredje løp nummer 7, fjerde løp nummer 8, femte løp nummer 5 og sjette løp nummer 3. Og så en kort titt på tippkupongen, som ser slik ut ved halvtid. Se litt på den, 5 sekunder, før vi går over til England igjen. Ett og et halvt minutt er spilt av denne andre omgangen på Goodison Park, hvor vi da alle vel vet at Liverpool leder 1-0, og hvor vi hadde en meget dramatisk første omgang, blant annet med utvisning av Evertons debutant for dagen, Glenn Keely. Og da er det klart at det for de blå fra Everton blir en tøff omgang med en spiller mindre på banen i tillegg. Everton, ser jeg, begynner andre omgangen nå med bare med lagkapteinen Billy Wright bak i midtforsvaret. Så får vi se om Ian Rush, Dalglish og de andre kanonene finner en åpning der. Her fant Rush ingen åpning i hvert fall. Her er han, han som har skåret dagens eneste mål hittil. Den walisiske landslagskeeper Neville Sovsol, som spilte ut. Johnson. Og Rush. Dalglish. Johnson igjen. Her er Lawrenson. Vipper til Dalglish, som gikk i offside. Pekte selv at han stod stille og skulle løpe igjennom, men startet for tidlig. Og det er 52.741 betalende tilskuere. Det vil si helt utsolgt. Phil Neal benytter seg av Grobbelaar. Ikke enkelt for David Johnson. Billy Wright. Everton kaptein. Det spark. Ser ut som det er Billy Wright, ja. Som skal ta seg av det, eller er det Borough? Det blir begge. Borough her. Finner ingen spillbar blåkledd herre. Heath mot Lawrenson. Johnson er kjapt. Men fikk seg en trøkk og ble liggende der. Offside. Ian Rush, han protesterer nesten hver gang dommeren blåser i fløyta. Eller linjemannen vinker. Her er Rush. Sunnes. Kennedy. Liverpool bør vel øke sin målbeholdning når de spiller mot 10 Everton-spillere. Da kan ikke 1-0 være godt nok. Da er Johnson, som ikke spilte noen stor første omgang. Alan Hansen går fram. Et av hans kjente trekk. Ian Rush med venstre. Og i mål! Der var Sovsol merkelig passiv. Trodde han at ballen gikk utenfor.
Da skåret han igjen da. Stavsvold reagerte nesten ikke. Seks minutter spilt av annen omgang. Innkastet ble til frisparket. Han blåste han ikke. Umulig å høre dommerens fløyte, naturligvis. Nei, visst, det ble bare innkast. Til Nil. Store Lawrensen. Inne rush. Pass på der da, Stavsvold. Dalglish var der fremme. Everton går vel da mot sesongens første tap på hjemmebane. Liverpool og Phil Neal bygger opp nye angrep. Sammy Lee. Dalglish. Adrian Heath. Ruvende Phil Thompson. Sunnet har med seg Lawrensen, tieren. Frispark mot Dalglish, naturligvis. I favør av hans gamle klubbkamerat Kevin Sheedy her. Mahoon, og nyeren er sharp. Sammy Lee, hurtig med ball. Liten misforståelse av Dalglish. Så hardt som engelske dommere slår ned på forseelser nå, Dalglish, så tror jeg ikke det er noen grunn til å diskutere med Derek Stivell, kampens dommer fra Birmingham. Dalglish 1. Lawrensen, 3-0. Mark Lawrensen. 10 minutter av annen omgang. Skal det gå mot utklassingsseier for Liverpool? Slike åpninger må naturligvis oppstå når Everton spiller som de gjør i forsvar. Stadig bare med Billy Wright som stasjonær i midtforsvaret. Billy Wright. Brian Burroughs. Phil Neal og Dalglish. Meget solid backspiller Phil Neal. Nå kommer Dalglish og faller selv. Liverpool går fra 22 til 25 poeng på ligaen i dag. Ligatoppen. Og vil vel da lede fortsatt. Shiri.
Ian Rush har altså signert to skåringer da. Mark Lawrenson den tredje. Alan Kennedy. Burroughs, den blå bekken her, skjønte med en gang at det var ingen hensikt, og fortsetter. Det var utspilt av mål. For øvrig en meget lovende 19-åring vi ser. Enkelt på Phil Neal. Grobbel var og Liverpool med en vind mot seg i denne andre omgangen. Lawrence. Feil vei, Mr. Lawrence. Johnson på Liverpool. Sunnes. Alan Kennedy løper fram på siden. Max Mahoon. Den var ute. Hjørnespark. Både Dal Glish og Sammy Lee er ute ved cornerflagget. Og fint spill. Offside. Linnemann er oppe med flagget. Nydelig trekantspill som opptak, men offside til slutt. Liverpools fargerike tilhengerskare dominerer her i øyeblikket, forståelig nok på 3-0. Mac Mahoon. Og hvem skal ta denne corneren til Everton? Det gjør John Bailey. Venstrebekken som har lagt en del gode baller framover. Men som har problemer defensivt, spesielt mot et lag som Liverpool. Kaptein Billy Wright. Pass på Evertons lag siden 1978. Tenk hvor trangt det er her på disse tribunene. I dag er de virkelig overfylte. Bare Grobbelaar finner en ball, og så skal vi fortsette. Nøyaktig en halvtime igjen å spille. Phil Thompson. Lawrenson til Kennedy. Helt umulig ball fra Steve McMahon. Som her i Everton blir sammenlignet med snart legendariske Erland Ball. Dommeren vil ha ny ball. Det er det problemet det gjelder øyeblikket. Han vil vel da også gjerne kontrollere den, ja. Dalglish. Dette kortpassningsspillet med Dalglish og Sammy Lee er bra.
Phil Neal. Paul Rush. Erland Hansen. Phil Neal og Douglas. David Johnson. Skal det bli en scoring i dag mot sine gamle venner i Liverpool? Mark Lorentzen. Sammy Lee. Litt optimistisk vel å skyte mot Neville Stomsholm på den situasjonen. Robin Rahr kunne lite gjøre. Virket som om noen kastet noe etter Grobbelar, men det så ikke så veldig alvorlig ut. Han tok det med et smil. Johnson. Douglas. Nå kommer han sin. På Matt Mahun. Kanskje litt uheldig å traffe ham. I stor fart. Og resultatet da. Nøyer seg med et rolig tilsnakk til Craig Johnson. De lå på hverandre i fart på denne karen, Mac Mahun. Sharp. Offside på David Johnson. Johnson som har vært matchvinner både for Everton og for Liverpool. Vel å merke i disse lokale oppgjørene. Rush her. Innkastet fra lagkapteinen Sunes. Som for øvrig mange betrakter som den beste langskytteren i hele England i dag. Apropos langskutt, Alan Kennedy. Dere 20 minutter annen omgang. Liverpool leder 3-0 på Evertons bane. Kennedy Lorentzen. Sunes. Adrian Heath. Innkastet fra Mac Mahun. Billy Wright. Bailey er med. David Johnson her. Åtte landskamper står han med for England. Og mye tyder på at det blir alt.
for mannen som nå er blitt 30 år gammel. Et lite frispark, Liverpool favør. Dalglish kjente det sparket. Bailey og Rush. Erland Hansen også ensom her. Han og Kennedy. Så stikker Johnson. Stort arbeidsområde på banen i dag. Dalglish som vi ser. Og to målskårer Rush. Hun som kaster her er kommet i en mellomposisjon, delvis i midtforsvaret, delvis på midtbanen. Jobber mye, men det hjelper så lite mot overmakten og 11 Liverpool-spillere. Sunnes. Neil, offside. Han gjør rush med den. Lawrence løper i posisjon. Gjør Dalglish igjen. Har god reaksjonsledning av Stolstol. Selv om han fikk ballen rett på seg. Her er Kennedy. Sunnes tappte den til Sharp. Shidi. Dalglish, men umulig for Rush, som sto, kom fra offside-posisjon. Andy King for Everton. Burrows og McMahon. Dalglish Rush riktig denne gangen. Kan det gå rett på mål? Stolpen. Ny sjanse. 4-0. Tre skåringer av Ian Rush. Liverpool leder 4-0 over naboen Everton. Først i stolperota. Så retur. Og det fjerde målet i faktum. Bob Paisley, Liverpools manager, har vært med på det meste. I dag er det siste gang han manager på Goodison Park. Han trekker seg etter sesongen fra Liverpool. Han har vunnet alt i internasjonal fotball. Dette går mot Liverpools største seier over Everton i moderne tid.
Jeg vil ikke påstå at jeg har resultatene fra 1800-tallet, men jeg sier i moderne tid. Adrian Heath, som får tilsnakk av dommeren, skjedde et eller annet der nede utenfor bildet. En rush her, da selvfølgelig dagens mann med tre skåringer. Heath igjen. Everton kapteinen. Billy Wright ligger nede. Begynner å tære på kreftene også. Det er i det 27. spilleminutt av annen omgang. Og Kenny Dalglish koster på seg et smil her. 4-0 i en prestisjekamp mot Everton. Er meget imponerende. Og at Everton måtte gjennomføre en time med 10 spillere på banen. Det skrives neppe inn i historiebøkene. Billy Wright er klar igjen. David Johnson står her. Steve McMahon tar kaste, mens vi ser Alan Kennedy. Det var hittige Adrian Hyse. Matt Mahon. Lawrence and Neil. Everton gjør et spillebytte. Det er David Johnson som tas ut. Vi starter det åtteren og gir plass for Kevin Richardson med nummer 12. Bare spilt drøyt 20 kamper for Everton. Glir inn i rekken av de unge guttene jeg nevnte, som manager Howard Kendall her. Kan glede seg over å ha fått fram på de 18 månedene han har vært sjef for Everton. Allan Hansen. Neil til Dalglish. Lawrenson. Sunes med langskuddene. Får fryktelig fart på disse langskuddene sine, Liverpool-kapteinen her. Liverpool 1, Dalglish. Med når alle angrep bygges opp. Offside for oss. Det er vinket av for lengt. Richardson som nettopp kom inn. Innbytteren som kaster. Brian Burrows.
er altså inne i det siste kvarteret. Og tippetegnet kan jo ingen endre på. Den ben som skal stå der. Men en scoring eller to tar vi likevel med glede imot. Her ser vi da det store tilskuertallet som gleder engelske fotballfolk i disse tider hvor publikumskrise er et faktum. Bob Paisley sitter her. Liverpools manager, altså nummer to fra venstre. Kennedy. Samt ikke Dalglish der. Bra ball fra Shidi til Sharp. Men intet til trøstemål i sikte. Ganske unge mange av disse Everton-spillerne, bare 21 år Sharp her. Som er skott, så kommer oppe fra Glasgow. Kveldsmørket har for lengst senket seg over Goodison Park. Dalglish. Løper du forbi? Nei. En liten knuffing med albuen, det var alt. Thompson til Neil. Landslagsspillere mellom for England. Sammy Lee Ian Rush. Burrows i corner. Lee skal ta hjørnesparket. Dalglish. Laurenton. Stoll ser etter riktig medspiller. Men samt av meg. Ti minutter igjen av kampen. Everton 0. Liverpool 4. Lee, Dalglish og dommeren, og alle var med. Kennedy. Johnson. Sunes. Kennedy. I dørlinja inn. Plukket den pent ned. Stoll. Vanskelig å komme forbi. Det gjør da heller ikke Steve McMahon.
som tar innkastet. Hansen her. Sunes. Liverpool-spillerne mener vel at de har gjort sitt nå. Kan også tillate seg å avslutte litt makelig. Allan Hansen. Dalglish skal ut han. Fikk seg blant annet et spark i beinet og syns det får være nok. Litt småplaget av skader har han vært, men gjort en fin innsats i dag. Når han nå overlater til David Hodgson. Innbytteren som kommer inn har skåret 3 mål denne sesongen. Og Paisley og Dalglish. Godt team i engelsk fotball. Det var Ørste, men flagget var oppe. Har problemen med å etablere seg på et mesterlag som Liverpool. Forståelig nok, David Hodgson her. Offside denne gang på Alan Kennedy. Richardson. Periodevis har det vært meget morsomt å se Liverpool i dag. Det er alltid vanskelig å vurdere fotballkamper når motstanderen har 10 spillere på banen. Men at Liverpool har kontrollert dette fra start til slutt er det vel ingen som helst tvil om. Og for Everton måtte det jo bli en kamp mot overmakten etter at Glenn Keely ble utvist. Etter rundt en halv time spill i første omgang. Sammy Lee som starter. Så løper Rush. Du er riktig vei, Rush. Og da er det vel 5-0 da. Da må det bli 5-0. Snakk om ren utklassing. Av de røde fra Liverpool. Fire mål på Ian Rush. Det femte fra Mark Lawrence. Og slike siffre hører ikke hverdagen til under et lokaloppgjør i Liverpool. 4 skåringer i fjor i begge kampene. Liverpool vant 3-1 begge ganger. Men 5-0, det er rekord i moderne tid. Da vi på 40 minutter. Johnson. Jeg må si Rush er sikker når han er i skåringsposisjon. Flink til å gå med ballen på mål, denne nyeren.
Family. Det er Sharp på Everton mot Phil Neal. Det er sjelden noen lett kamp. Thompson. Nei, Everton. Trøstebålet spøker det for. Tre minutter før slutt spøker det på trøstebålet. Jeg husker for noen år siden vi hadde en tippekamp her på den samme banen da Everton slo Coventry 6-0. Men 5-0 her var jo meget overraskende da. Selv om utvisningen i første omgang forklarer en god del. Den var nok ute, Kennedy. Nå vant Liverpool også 5-0 på onsdagskvelden mot HJK fra Helsinki, Finland i Europacupen. 10-0 på fire kvelder. Det bra, det. To minutter igjen av ordinær tid. Få skader som har stoppet spillet. Grobbelar tar seg god tid. Jeg leste i en avis at det var 90 utvisninger hittil i ligaen her i dag. Nummer 91 kom altså her. Oppsiktsvekkende er det også at 9 målvakter er sendt av banen hittil i sesongen. Det har vært en fin stemning rundt denne kampen, selv om det har blitt rolig i Everton-leiren nå. Det er jo ikke så vanskelig å begripe. Rett I sekunder fra full tid. Phil Neal og Phil Thompson, landslagsspillerne. Adam Hansen er også landslagsspiller. Det det jo snart alle sammen på dette Liverpool-laget. Lawrence og Neal. Match med hun. Spiller right nå. Andy King, offside. ...90 minutter spilt. Jeg mener at jeg registrerte at dommeren sa 1 minutt til. Det gjorde han ikke. Vi ferdig på Goodison Park I Liverpool. Vår sendekaren har skåret 4 mål, og Mark Lawrence skåret I tillegg for Liverpool, som har knust erkerival Everton. 5-0 rekord I moderne tid I disse meget tradisjonsrike kamper, som dannet en fin opptakt til vår 14. sesong med tippekamper fra de britiske øyer. Og vi håper fremover at vi på lørdags ettermiddagen skal kunne tilby dere mange skåringer I ukene frem mot jul. Det var 1-0 etter første omgang. Men nå det 5-0, og nå det slutt her på Goodison Park. Så vær så god, studio I Oslo.